Kongen TV presenterer Påskehane. Hei, hei, og god påske! Ja, jeg lurer, jeg har møtt en påskehare en gang. Lurer på om han er et sted. Ser du at jeg er her nå? Hei, du påskehare. Hei, jeg er her for å sitte sammen med deg. Å, så koselig. Å, så koselig. God påske! Det er enda en påskehare. Ja, jeg har en påskehare. Men du er det drev. Nei, det er jeg vel ikke. Men da er jeg to ansikter. Okay, Tulla! Men hva er ditt navn da? Ja, jeg heter Revine. Revine Rev? Ja, Revine Rev. Er du helt vild etter påskeharer? Ja, men jeg skal ikke spise dem da. Skal bare hilse på deg. Jeg kommer til deg. Ja, ikke vær redd, jeg er bare snill. Hey. Ja, jeg har så lyst til å være harepus, og derfor er jeg klett meg ut som meg. Ja, jeg vet det. Ja. Å, så koselig du har hodet. Ja, å, en ekte påskehare. Ja, jeg er en ekte påskehare. Åh. Ja. Ja. Å, du er så fine dere begge to. Tusen takk. Tusen takk. Ja. Bare kongelig hyggelig, som jeg sier. Ja, det er jo fint. Jeg skal gi noe til deg. Hva er det du kan gi? Så nydelig! En rose! Fint blomst! Jeg har ingen gave jeg, men kanskje neste gang? Det går bra. Vi har noen flere roser som vi kan plukke opp. Ja, det var en virkelig luring. Kan du lure oss en gang til? Vi synes det er så morsomt. Men jeg har en liten overraskelse også. Hva? Ja! Oh, wow! Den er veldig... Wow! Jeg visste ikke at du kunne gjøre sånn! Nei, jeg kan trille litt. Trikse litt. Wow. Ja, det er høne som bæsjer på egg. Ja, det er jo det. Men jeg fikk et egg av en høne jeg møtte. Ja. Ja. Så det kan du få. Å, tusen takk. Men du kan jo plukke flere egg til meg, så jeg tror at kongen skal få den. Å, din påskeegg. Nå har jeg to overraskelser til. Ja. Tusen takk. Påskåret, bare hyggelig. Kom igjen, hopp av sted! Jeg visste ikke at det var så trikselig. Men nå bare lukse det.